De sier at heilig okkara veler flere tusen for kvendig. All oftast hender dette pura sjølverskande, småar og otilvitaer avgjører i New York. Ånder vel otilvita. Skal jeg fære til vinstro eller høkro? Renna her i grannalennom eller fære langere ut? Vi velja alla somle tøyene. Men anker du krevs et sinter meira. Avgjører som tega tøy, vel som avvirka okkara løy. I Bank Nordic samtidig nå hjelper vi okkara konton at velja. Flere tusen ferier hver eneste dag. Kring alle ferier vedleier og rådgjøver vi vinner og privatkonto. Og ur høvesetene i havn arbeider vi sammen med okkara mange deltene i Danmark. Eisen har vi kunder kring alt Grønland som settes ut allit av okkara rådgjøving. Rådgjøving som gjør det lett at velge rett. Om du er føringer, dæne, grønlendinger eller utesete, så vi alltid her to erst. Og alltid det to som veler. Vi hjelper deg at velge rett. Bank Nordic. Rådgjøving som ødelskilje.